Ja, da har vi kommet til Hvitmuggostene. Og det jo en ganske kjent ostegruppe. Mange forskjellige varianter. Opprinnelsen er jo brie og kanskje camembert. Man vil jo ha det til at camembert er en variant av brie. Det jo historie da om den munken som flykta fra Parisområdet og vestover og ble tatt vare på av en bondekone i Normandie. Han hadde med seg oppskrift, og hun skjulte for så vidt begge to, både munken og oppskrifta, og begynte å lage oster som det vi da kjenner som camembert. Nå er det jo kilde som sier at camembert er en vesentlig eldre ost enn det, men da som en helt annen type, ikke som en hvitmugg. Det er jo litt sånn typisk norsk å kalle det hvitmugg. Både briter og franskmenn er vesentlig mer lyriske i beskrivelsen av denne type oster, for de snakker om blomstrende skorpe, og det synes jeg er et fantastisk uttrykk. Så, men enn så lenge så snakker vi fremdeles om hvitmuggoster. Og de fleste hvitmuggoster er brie eller camembert, eller varianter, kopier, etterligninger, mer og eller mindre dårlig og gode av disse to ostene. I dag så har jeg med en brie, som er en gammel ost, tilbake til, ja, ganske langt tilbake, 1200-tallet. Og så kan man jo lure på hvordan en så fersk ost overlevde på de tider med uten kjøling eller noe som helst. Og det har litt med hvor den oppstod, og den oppstod i området rundt Paris, så det var kort vei til markedet. Og så var det jo slik da at alle omfavnet denne osten her, enten du på en måte levde i rennesteinene, eller du var kong eller medlem av hoffet, så var brie en fantastisk ost. Og brie de Meaux, som jeg har tatt med i dag, kom jo fra byen Meaux i utgangspunktet. I dag er det et mye større område, så akkurat den varianten her som er laget av en produsent som heter Dongji, kommer fra området helt øst i Frankrike, eller i området da. Meuse heter det departementet der, og er det østligste departement hvor man kan lage brie. Ordentlig brie. Så det er noe det. Brie er kåret til kongenes ost og ostenes konge, og det var jo under en kåring under Wien-konferansen, eller fredskonferansen i Wien i 1815-16, tenker jeg, etter Napoleonskrigene. Man skulle bli enige om en ny verdensordning i Europa da. Det var jo verden. Det var det samme, den samme konferansen hvor Norge ble gitt fra Danmark til Sverige. Det var rett nok en parentes i de store forhandlingene, så det var avgjort før de kom så langt. Men det gikk litt trått i disse forhandlingene, og den franske diplomaten Talleyrand, han fant ut at de måtte ha en ostkonkurranse, så han fikk sendt masse brie de Meaux fra Frankrike eller Paris til Wien, og de hadde middag og de spiste ost. Om det var andre oster der, det vet jeg ikke. Men brie de Meaux ble i hvert fall kåret til verdens beste ost, og det har han greit å holde på, sier det. Når det er sagt, så er det mange som oster som har betegnelsen kongenes ost, eller ostenes konge, roquefort og gruyère, og jeg vet ikke andre, sikkert flere. Så det er noe så. Men hvorom allting er, veldig kjent ost, veldig kopiert ost, og som vi her i Norge liker veldig moden, mens franskmennene, de vil gjerne ha den mye ferskere, og det er en helt annen ost å spise når den er 4 viker gammel, som er minimumsmodninger for en brie, og til da den er 8 viker gammel, som da nordmenn gjerne vil ha den. Så sånn er det. Så hvis vi nå tar og skjer et lite stykke av den her, så må vi huske på at vi skal skjere på langs, slik at man får både en bit av
det som er inn mot midten og det som er ut mot skorpa, for da får du et komplett bilde av hvordan osten er, og han trenger nødvendigvis ikke være lik I smak fra midten og ut mot skorpa. Så den her varianten her veldig moden. Den osa av man måtte animalske smaker og en sånn fjøs. Her det mye som har jobbet. Den skal ikke være så ligge så mye lenger før den bikker over til at du begynner å få veldig tydelig ammoniak-smak og duft. Og det veldig vanlig på en hvitmuggost. Det det samme mikroorganismene som modner osten og som tar den over I ammoniak. Det bare et spørsmål om hvor lenge osten ligger og at den liksom, blir overmoden. Det ikke noe farlig, men det smaker ikke godt, rett og slett. Så fantastisk godt. En fersk baguett og en liksom lang stripe med brie. Nydelig. Om du har et glass vin eller du har et glass øl til, det spiller ikke noe rolle. Et av mine store øyeblikk, det var en fersk fransk baguett og en brie de Meaux. Og kun det, og et glass øl. Det smakte helt fantastisk. Og det var I Frankrike. Selvsagt var det det. Så ellers brie en ost som tåler på en måte det meste av drikker. Du kan drikke rødvin til, du kan selvsagt drikke en god, moden, litt lagret champagne. Og du kan drikke hvitvin, da vil jeg drikke chardonnay eller en andre druetype, for å si det sånn. Så har jeg to oster her I dag, og den andre jo vesentlig yngre. Den fra 30-tallet, det en Pria Savarin, som en triple cream, som betyr at den har fått tilsatt veldig mye fløte og en feit ost I ordets rette forstand. I mitt hode så det en sånn trøsteost, altså det en ost du spiser hvis du ikke vil ha noen utfordringer, for den på sett og vis bare god, kanskje av og til litt for god. Og den biter ikke I noen retning, så den uansett bare god mot deg og utfordrer deg aldri. Den oppkalt et Brian Savarin, altså den franske juristen og statsmann, jeg vet ikke hva alt han var, men han var også en gourmand og har skrevet alle kokkers favoritt, altså smakens fysiologi. Han ble for øvrig ikke utgitt før etter hans død og under et pseudonym, så han stod vel kanskje ikke helt inne for det. Men det blitt et standardverk for alle som opptatt av mat. Det det. Denne osten som bærer hans navn da, I han til han, minne om han, ble vel oppfunnet på 1930-tallet. Noen sier det var en ny ost, andre sier at det var en ost som hette Excelsior, som ble omdøpt, og det kan godt være det. I dag det en annen ost som heter det, og vi har Brian Savarin. Brian Savarin kommer veldig ofte som en pasteurisert variant, selv om det finnes fantastiske oster av råmelk, og som kanskje gir den litt mer pondus. Uten å rokke ved det at den snill og god og alt som Så også hvitmugg, naturlig nok, ellers hadde den ikke vært I dag, mye mer kremete I konsistensen. Så hvis vi ser et stykke av den, her det veldig mye krem, så det mye sånn fløte og litt sånn syrlig smak, selv om det at den her tydeligvis ikke helt fersk, for den drar seg litt liten grann til mot slutten, men det jo sånn du må smake på når du I ostebutikken, og slik at du trygg på hvordan osten for en Brian Savarin skal ikke være stram, den skal være bare god og medgjørlig. Og den synes jeg du skal
nyte et glass champagne til, rett og slett. Så det mange andre oster, hvitmuggoster, både norske og utenlandske. Mange standard pasteuriserte som usedvanlig kjedelig. Så min anbefaling jo at hvis du først skal ha en hvitmuggost, så ha en som har litt personlighet, som for eksempel Brie de Meaux, eller Brie de Meaux, som også tilgjengelig I Norge. Det de eneste to ostene som har opprinnelsesbeskyttelse, for øvrig. Men det mange andre, på en måte ekte brier, selv om de ikke har det. Og så det altså en million dårlige kopier, synes jeg. Men så kos deg med en ordentlig hvitmuggost, en ordentlig brie, eller en camembert for den saks skyld. Og hvis du trenger det, brie safari, det bare god mot deg.